Bare tull. Fire. Er ikke jeg skummel? Jeg kan ikke synge, jeg. Kake! Ja, jeg er kake. Kake, kake. Nå er det meg. Hva var det jeg skulle synge igjen? Jo. Jeg er politi. Jeg er politimester Bastian og er en vennlig mann. For det syns jeg man skal være hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på at alle har det bra. For det synes jeg at alle skulle ha. Jeg har laget en kardemommelov som er for byen vår. Og i denne kardemommeloven står man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Jeg lurer på om det var noe bak meg. Nei, det var sikkert ikke noe. Jeg håper den var bra. Hei. Hva var det jeg skulle synge igjen da? Stabbers makrell? Nei. Jeg er kjelemannen. Jeg lager kjeler. Kopper og kar. Jeg baker, jeg koker, jeg steker, jeg lager mat, og jeg koker i mitt lille kjøkken. Og der lager jeg, kan lage medisterpølse, kronkake, unnskyld meg, hva er det for noe nå da? Du sa pølse, hva er som er galt med det? Oi, sånn, ha det! Jeg er så veldig rik, og jeg har penger sjekker svære. Derfor går jeg alltid slik med nesen opp i været. Jeg er så stygg og feit. Hei, hei, se på meg. Vi har slått oss sammen, vi. Nå skal vi på byen og lage rot. Boy. Snart er katten boy, så kan vi ta det rolig. I neste uke, så kan vi ta det rolig til neste uke. Vi reiser ikke videre, for skatten er ombord. Når vi røver eller plindrer, så tar jeg med meg en cola. Kapten Sabeltan, han er en rar mann. Han går på do, han tisser, han bæsjer må, og jeg må bæsje. Og nå må jeg gå og tørke meg i rumpa, for jeg har glemt å bæsje. Hei, jeg er en stol. Hvorfor er du en stol? Nei, det vet jeg ikke. Har du, hvorfor sitter folk? For ellers hadde jeg ikke hatt noe å sitte på. Ha, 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 ha. Jeg vil gjerne fortelle en vits om rumpa til Fritz. Ok, hør på den her nå. Unnskyld meg litt. Det var svensken, dansken, han... Unnskyld? Ok, da begynner jeg. Det var norsk... Unnskyld meg litt. Unnskyld meg. Sånn, nå er det bra. Det var svensken, dansken og nordmannen. De skulle gå inn i grisebingen. Først så gikk svensken inn, så prompa grisen. Så gikk dansken inn, så prompa grisen. Så kom norsken inn, han prompa, og da løp grisen ut. Hei, vil du kline med meg? Kan jeg kline med deg?
liker blomster. Blomster? Jeg liker... Hei! Du ødela mine blomster. Kom her. Er det noen som har kake her? Ja. Snibel, snabel, snibel, sna. Snibel, snibel. Nei. Ikke opera. Politimester Bastian, og er en vennlig mann. Og nå synes jeg du skal gi deg nå, for nå blir jeg sur. Hvis du ikke slutter å kakke på meg, så må jeg hente noen som kan bli kvitt deg. Kan du slutte med det der, for nå begynner jeg å bli lei av deg. Og jeg blir snart ordentlig sinna hvis du ikke kutter ut. Så slutt, slutt, slutt. Ja, det var bare tull. Nei, jeg er Steinar. Steinar Slang. Jeg er sterk. Hva er dette her for noe? Det er TV. Jeg er sterk. Hei. Kom til meg. Kom til meg. Jeg spruter ild. Jeg er kul. Ha. Au. Ha, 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 ha. Ja. Na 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 na. Fotballtid! Hvorfor ødelegger du alltid for meg? Jeg bygger båt, ja. Jeg bygger båt. Jeg bygger båt. Og jeg bygge. Jeg tror jeg ødelag gitaren. Jeg tar med til reparasjon. Jeg lurer på hva jeg skal gjøre nå, jeg. Oh, nei! Jeg glemte noe, jeg. Appelsin. Du kan smake, og du kan føle. Kjenne hva du vil gjøre. Og du kan lukte en appelsin. Og du kan spise en appelsin og skrelle den og kaste den og spise den opp og spy den opp igjen. Donkey Kong! Ja! Spiller Donkey Kong hele tida! Siden 1994! Har jeg vært kule! Spill den Donkey Kong! Ja! Bli med blod? Hva er dette her for noe nå igjen da? Nå gir jeg helt opp altså! Uh,
Tante Pose, hun er kul. Hun spiser røk. Du kan ikke spise røk. Hvor ikke? Fordi det går ikke om. Jeg røkker pipe. Åhå, det sa du også. Hei. Oi, jeg glemte å ta på undertøy, gutta. Jeg har ikke underbukser på meg. Jeg bruker ikke, jeg går naken. Jeg bader i saus, jeg. Æsj, bader i saus, det går ikke an jo. Ok, nå vil jeg synge. Her kommer Ole Brom. En liten bjørn i skogen, tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom. Dette er en liten bjørnevise. Om jeg tror jeg snart får litt å spise. Her kommer Trolle Brom. En liten bjørn i skogen, tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom. Her kommer Ole Brom. En liten bjørn i skogen, tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom. Dette er en liten bjørnevise. Om jeg tror jeg snart får litt å spise. Her kommer Ole Brom. En liten bjørn i skogen, tralalalalabom. Jeg heter Ole Brom. Og nå kan du overta. Lukter på blomster. De lukter så godt. Vil de lukte? Nei. Da går jeg min vei. Jeg er så sinna i dag. Hei. Jeg er boksemann. Spise boksemat hele dagen. Oi. Hva skjedde her nå? Ja, samme av det. Hei, jeg er Olav Frey. La det gå! La det gå! La det gå! La det gå! La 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 la. Oi! Er det noen som har penger her? Jeg er så veldig rik, og jeg har pengesekker svære. Men jeg har ikke sekker, det har jeg jo ikke. Men jeg liker blanke ting. Åh, vet du hva? Jeg klarer meg fint alene. Haha! Gratulerer med dagen, gratulerer med dagen, gratulerer med dagen, gratulerer med dagen. Kom her. La. Gå vekk med deg. Hvem var det? Så spør jeg deg. Vil du ha deg selv, din hustru? Ja. Da erklærer jeg deg for gift. Hurra! Jeg gifta meg selv, jeg. Hahaha! Påfugl, lille postbud min due, kom til meg med et brev. Det er sikkert fra mor mi som vil snakke med meg. Hei. La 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 la